presenteres av Fleet Complete, leverandør av elektroniske kjørebøker, GPS-sporing og flåtestyring. Nå skal vi sjekke ut forbruket på BMW X5 ladbar hybrid, når det ikke er noe på batteriet. Vi har akkurat fylt opp bensintanken, og som du ser, batteriet er tomt. Det har vi sørget for at det er så tomt som det kan bli. Og nå skal vi kjøre fra Grimstad til Tønsberg, og så tilbake igjen. Da nuller vi kilometerne her, og så får vi se da, hvordan dette går. Så fyller vi tanken når vi kommer tilbake her i Grimstad. Og da ser vi, kan vi jo regne ut ganske nøyaktig hva forbruket har vært på turen. Så tur i tur Grimstad-Tønsberg. Hva blir forbruket, mon tro? Da har vi kjørt 394,1 km. 34,8 av de har faktisk foregått elektrisk. Det er ikke så verst. Og så ser vi på bensintanken at den er sånn cirka halvfull. Så vi får se hvor mye vi fyller og hva snittforbruket blir her. Kjørecomputeren, den påstår at snittforbruket er 0,95 på denne turen.